Engøy gård er en vakker småbruk på ca. 200 mål. Det har vært på Engøy alle tider, men det er egentlig mest kjent for at det har vært sommerpensjonat her i gamle dager fra 1920-tallet til midten av 60-tallet. Enten man er her i kurs- og møtesammenheng på jobb eller privat, så sier alle at det har vært på en liten miniferie. Det er alltid opplevelsen som står i fokus her på Engøy. Engøy gård er unikt fordi vi kan fylle oppholdene med fullt av opplevelser. Man starter gjerne et opphold med afternoon-tid. En deilig 7-meters middag hvor vi går med restaurant. Vi har en av Norges beste frokoster og selvfølgelig god lunsj. Det gjestene våre sier er unikt her, de kommer med en gang de kommer i porten, så opplever de en helt fullstendig ro. Det er godt for sjelen å komme hit. Fin aktivitet her på Engøy er å bli hentet nederst i havet med en ribb, kjøre ut i skjærgården, ende opp på sjøboden og med deilig måltid med mat fra havet. God fisksuppe, sjøkreps, hummer og deilig blåskjell.